vad skal du gjøre i stedet for? Og jeg har alltid vært opptatt av teknologi og synes det kjempegøy med mobil og alle disse programmer, altså hjelpemidler, altså de verktøyene som vi faktisk kan bruke. Altså, vi går rundt med verdens beste planleggingsverktøy i lomma. Og så sitter vi og gnukker på det og spiller spill, og så er det sånn, vi bruker det feil. Mm. Så jeg tenker mer at, og det var også grunnen til at jeg ble opptatt av teknologien som et problem, var at jeg opptatt av å jobbe med mennesker for å få til ting. Mm. Jeg opptatt av mennesker og utvikle mennesker for at de skal få til det de vil, eller komme vekk fra noe som negativt. Og så, det var i den sammenhengen, så jeg var på en måte ikke opptatt av teknologi, før jeg begynte å skjønne at, ja, men denne personen, livet hans går rett i dass da. Mm. For å si det litt forsiktig, nettopp fordi at han sitter på YouTube, og ikke bare sitter og ser på dette, men han sitter på YouTube og ser på alt mulig rart, hver eneste dag, og kaster seg over mobilen når han er ute. Ikke sant? Jeg så at vi fikk problemer med å få til en bra utvikling, motivasjon, skolegang, livet, alt sånt, fordi vi brukte livet vårt på teknologi. Mm. Da er der jeg begynte å skjønne at ja, men når du sitter 6, 7, 8 timer foran en skjerm hele natta, og så kommer du på skolen, og så orker du ikke å lære noen som helst, og så gir vi lærerne skylda, så er det et eller annet med at det begynte å skurre for 10 år siden, eller når det var, så at dette er feil. Så det vi må gjøre, Wolfgang, er ikke at vi skal ta det bort, vi må si at hva kan vi putte inn i stedet for? Mhm. Og det er der utfordringen ligger. Hva gjør vi i stedet for? På selve skal vi si, teknologien og appen og sosiale medier, tenker du på det? Eller med, altså, med tiden? Tiden din. Altså, ja. Du bruker, la oss si, 6 timer på mobilen. Da. Det er kanskje ikke så uvanlig. Sant? Og så sier at ja, men jeg skal bruke mindre på mobilen. Ja, mindre enn hva? Ikke sant? Jo, mindre tiden, hva skal du gjøre i stedet for? Og det er når vi greier å ta det skiftet og si at poenget er ikke å bruke mindre tid på mobilen, for poenget er å bruke mer tid på noe annet. Ja. Og da er vi også inne på et fenomen i dag, er at verden, hvis man skal ta det sånn, verden har blitt større. Altså før så hadde vi 2 verdener å forholde oss til, altså den fysiske og den mentale, og nå har vi da siste 10-20 årene en økning av den tredje verden, som jeg kaller det, altså den teknologiske verden, og den blir større og større, sant? Så det vi da gjør er at vi prøver å jobbe som om den på en måte er håndterbar, hvilket den ikke er, sant? Og derfor så blir det også flukten som blir løsningen, men jeg sier, når vi avgrenser oss og begynner å stille spørsmålstegn med, eller spørre oss selv nye spørsmål, hva vil jeg bruke tiden til? Hva vil jeg bruke mobilen til? Hva skal jeg med dette programmet? Hva har jeg lyst til å oppnå med livet? Altså når vi begynner å bruke litt mer tid på det, så begynner vi å se teknologien på en annen måte. Og det gjør at man liksom, ok, ja, men dette er jo et kjempebra verktøy, for å få til det jeg ønsker meg. Og det er det som bekymrer meg mye, at veldig mange unge i dag, de har lyst til å bli det, men de tør ikke. Av mange grunner, og en av grunnene er at de er så opptatt på andre ting, at de heller går dit. Altså, hvis man tar en sånn eksempel, liksom, man har lyst til å kjøpe seg en ny bil, hadde du nevnt at du hadde en gammel bil, liksom. Du har lyst til å kjøpe seg en ny bil, veldig lyst på en ny hvit Tesla, det synes jeg er tøffe, sant? Ikke sant? Og så har du spart opp masse penger, og så på veien til butikken, så tenker jeg, jeg bruker litt penger her, så bruker jeg litt penger der, så bruker jeg litt penger på det, og så bruker jeg litt penger på det, og så kommer du i butikken og skal ha bilen, og så er det blakk, sant? Så altså, vi må begynne å fokusere på hva er det vi egentlig skal med dette livet? Sånn, litt større spørsmål da. For å se at yes, nå er teknologien bra, men hvis det blir en erstatning for livet, erstatning for deg, det er da vi får et av de mange problemene da.